han drar seg inn i samme område som trymmerball har kjørt han òg. Der er det brått. Noah viser kontroll oppi her, med noen fine svinger i starten. Hvor har Noah tenkt seg? Han drar seg vekk på puppene og ut. Ja, han kjører velga i linja der, det er minst komfort, men så drar han seg inn igjen inn. Ja, da, det er fin kjøring fra Noah. Noah bryr seg ikke om det, har rart litt og er noen komfort. Han skal over det meste, ser vi. Viser kontroll her, Noah. Meget bra kjørt, viser teknisk gode svinger på slutten her. Noah, det er bra kjørt. Han kommer...